Ja, takk, president, og takk også til statsråden for svaret. Båtlivet er svært viktig for veldig mange nordmenn, og vi har altså en av verdens største tetthet av fritidsbåter, og vi har også lange tradisjoner i vårt land som båtbyggere og brukere av sjøen. Det er et bindeledd for generasjoner, og når jeg hører statsråden si alle de gode tingene som denne regjeringen gjør på området, så må jeg bare si at på den forebyggende delen med båtførerbevis, jeg kan for øvrig anbefale statsråden et slikt, for jeg har vært innehaver av et sånt båtførerbevis nå i 20 år, mer informasjon, undersøkelser som gjøres i samarbeid med Kongelig Norsk Båtforbund, se hvordan bruken av fritidsbåt faktisk så er alt dette gode og viktige ting når det gjelder forebyggingsdelen. Og jeg har også stor forståelse for at statsråden imøteser det gode utvalgsarbeidet som skal være ferdig 1. april. Fordi jeg tror det kommer opp gode initiativ. Det imidlertid meget skeptisk til, det at disse tragiske og svært omfattende hendelsene med mange døde som vi har hatt i senere år, og med den økningen i antall døde som også skjer i bruk av fritidsbåter på sjøen, fra statsrådens side ikke allerede har resultert i at man faktisk legger også denne type ulykker under granskningsplikten. Og at Havarikommisjonen, som gradvis har fått utvidet sitt virke fra den ble opprettet i 1989, fra vei til jernbane, til båt, alt det som ligger under Havarikommisjonen, av statsråden og regjeringen, ei heller nå kan mene noe og si noe om at faktisk granskningsplikten også skal gjelde for de fritidsbåtulykkene med for eksempel mer enn en omkommet og død. Det klart, jeg forstår at dette handler om ressurser, men det handler også om bruken av den kompetanse som ligger i Havarikommisjonen, og at det viktig at vi får en kunnskap om årsaksforholdene. Det merkingen som vi som ansvarlige myndigheter har ansvar for? Det båtførerens rolle? Det utforming av skrog? Eller det andre tekniske ting? Og det å bruke Havarikommisjonen til også å ha en granskningsplikt overfor denne type ulykker, tragiske, forferdelige ulykker som rammer, det hadde jeg nok forventet at statsråden på egen kjøl skulle svare på enn å henvise til et utvalgsarbeid som kommer 1. april. Jeg svært lei for å si at det kan virke som at statsråden synes at dette for trivielle oppgaver for en havarikommisjon, og jeg håper virkelig at jeg tar feil i så henseende.